De stikker meg med den. Med levende basiller. Ja, men de er helt ufarlige. Og dette stikket, det er ikke verre enn et myggstikk. De vil bare gjøre dem immun. Øke motstandskraften deres mot tuberkulosen. Hvert eneste medlem av husstanden blir kontrollert. Helsesøster tar pirké-prøve av dem alle sammen. Resultatet er negativt. Helsesøster er meget urolig. Det er hennes oppgave å være med på å finne smittekilden, og hun vet ikke hvordan hun skal klare det. Hun har gått frem etter alle kunstens regler, men ingen spor funnet. En usynlig fiende er på ferde, og hun kan ikke gi opp. Hun må avsløre den. Alle barn er glad i gamle Tollef som har fart med seilskut i sine unge dager. Barna blir forbauset da helsesøster ber ham om å bli med til helsestasjonen. Det var gamle Tollef som hadde smittsom tuberkulose. Han som ikke hadde vært syk en dag i sitt liv. Det var jo ikke verre enn et myggstikk.